det som kanskje er mest fascinerende med å kjøre et fiske, er det at det er noe du kan drive med hele året. I motsetning til for eksempel fiske etter brunørret i skauen. Det jeg kanskje liker aller best med sjøørreten, er at den er relativt vanskelig å forstå seg på. Det er jo masse grunnprinsipper som man skal følge, men enkelte dager er rett og slett veldig mye bedre enn andre. Og du kan jo oppleve kanonfiske på en plass, dra tilbake dagen etterpå, under identiske forhold, og ikke få noe som helst. Jeg fisker sjøørret er jo først og fremst fordi jeg synes det er veldig gøy. Det roer fiskeabstinensene for alt fiske. Det er lett tilgjengelig, og det er veldig variert. Det er egentlig bare å pakke sekken, ta med seg stanga og komme seg ut. Når det kommer til utstyr jeg selv bruker til sjøørretfiske, så prøver jeg å holde det ganske enkelt. Du kommer langt med en stang i klasse 6 eller 7 på 9 fot. Når det kommer til valg av fluer, så finnes det jo like mange meninger som folk nærmest. Men du kommer som regel veldig langt med en vollebugger, eller en reke, eller en liten streamer.